Yes, hallo. Da ønsker vi velkommen til nytt åpent statusmøte for ELUB. Strålende dag i Oslo for oss som jobber i kraftbransjen. Ikke så bra for alle andre. Med meg her i dag så har jeg... Henrik. Alf. Kim. Og jeg er altså Eivind. Vi har den vanlige agendaen. Operasjonell status. Status på målverdig rapportering, balanseavregning, avvirksomhet. Øvrige saker. Planlagt nedtid og spørsmål til slutt. Vi hadde to driftsmeldinger ute forrige uke. Forsinkelse i målverdiprosessering og balanseavregning forrige torsdag. Fikk ordnet opp med det ute på formiddagen. Hadde også en liten forsinkelse i forhold til de tidsplanene vi har satt opp på lørdag. Men jobbene ble vel ferdig i henhold til de fristene som gjelder. Fortsatt litt hendelser av og til hvor det oppstår forsinkelse på disse jobbene. Når det gjelder kjente feil, vi fikk ut en deploy forrige søndag. Jobber med å oppdatere oversikten over kjente feil på elub.no. Så der kan jeg henvise til den siden for informasjon. Når det gjelder operasjonelle problemstillinger, vil du si litt om dette med periodevolum, Henrik? Ja, så vi hadde en fix som kom nå på søndag. Jeg gjorde slik at når det ble sendt inn korrigeringer av periodevolumen, BRS NO332, så vil ikke sluttstand på tidligere periodevolum bli slettet. Denne skal flyttes over fra kjente feil til... Ja, den er liksom. Det er den her, ja. Ja. Så den er rettet? Den skal være rettet. Det gjenstår fortsatt opprydning på alle disse tilfellene som har skjedd før retningen av feilen. Og vi vil gjennomføre en ny korrigering av disse i løpet av 1 til 2 uker. Vi jobber også med å få fikset disse startstandene. Og der fiksen vil komme i november, der vi registrerer... Hvis det blir sendt inn flere startstander på samme dag, så blir alle registrert, og de vil ikke bli erstattet av hverandre eller av innsendt periodevolum. Her jobber vi med å få korrigert disse, men det skal ikke skape de største problemene for aktører i markedet, fordi vi vil sende ut all informasjon der, så da, hvis dere spør på målverdier, så vil det komme periodevolum og alle startstandene som er registrert i samme melding. Men periodevolumet har mest sannsynlig siste registreringsdato. Når det gjelder de resterer, der finnes også andre hyll i periodevolum fra tidligere feil. Selve feilen er rettet, men tilfeller av disse er fortsatt i ELUB, i databasen vår. Vi jobber med å finne alle disse, og de aller fleste har blitt funnet og korrigert, men det vil fortsatt være noen som vi ikke har fått fram på søkene våre, og vi fortsatt jobber med å forbedre, slik at vi finner fram disse og får korrigert de. Men hvis dere har eller finner periodevolum eller profil av en målepunkt som har noen utfordringer, så er det bare å ta kontakt og eventuelt sende målepunktet, så kan vi ta en nærmere titt og eventuelt få korrigert disse også, siden vi gjør slike korrigeringer rundt annen hver uke. Vi går over til grunnlaget balanseavregning. Liten early warning for oktober ble presentert forrige onsdag. Da vi hadde dataen klar for bruksdøgnet 1. oktober på D+1, hvilket var en litt av nedtur. Det ser PT dårligere ut for oktober, ganske mye feil. Det er flere MGA som feiler nå på de ulike versjonene enn det vi så gjennom september og toppmånen fra august. Det er det jo ikke noe tvil om. Vi har også fortsatt et par MGA som gjenstår for september, så vi har enda ikke fått låst alle nettavregningsområder med versjon D+5 for september heller. Jeg kommer tilbake til det etterpå her. Men for å ta igjen tilbake til oktober, så har det vært en hel del issues. Det er flere nettavregningsområder enn normalt som feiler, og som også da medfører at backloggen blir ditto stor. Det er fortsatt lite endring som skjer i mellom ordinær D+4 og D+5-kjøring. Og
Det som sagt, det medfører at det blir masse etterarbeid, og det håper og tror vi at vi kan få redusert omgående, og gjerne på en litt mer permanent basis. Vi vet jo også at det gjennom høstferien her har vært den enkelte der ute som har hatt sine utfordringer med innsending også. Skal jo ha blitt bedring fra alle kanter, tror jeg. Det ser vi jo her nå for de siste kjøringene som gjort I dag. Men det jobbes fortsatt med å få rydda unna de feilene nettene som da både gjelder slutten av september og starten på oktober. Forrige onsdag så var det jo såpass god stemning at vi inkluderte de som hadde feilet på D+4 og som vi håpet på at skulle rette seg inn D+5 også. Denne onsdagen så ikke plass til D+4-kjøringen, men vi har jo da smørbrødlista over de som gjenstår for september og begynnelsen av oktober. Det begynner å bli I overkant mange, men dette må utbedres ganske sporenstreks. Så de som kjenner seg igjen på oversikten, noe jobbes det jo med allerede, det vet vi, og så det kanskje ikke alle som helt der ennå, men det må få fokus umiddelbart. Fra grunnlag balanseavregning så går vi over til avviksoppgjøret. Der la vi ut en nyhetssak I går ettermiddag fordi vi nå har kjørt et nytt avviksoppgjør. Det tilgjengelig I Elløb aktørportal. Som tidligere runder så har vi kjørt et oppgjør og produsert resultater uten at vi har sendt ut meldinger I BRSNO 503 eller har sendt ut fakturer og kreditnotar. Så det litt sånn som vi hadde der I september også. Vi jobber jo fortsatt med tenkt utsending av både meldinger og fakturer og kreditnotar 15. oktober. Så det som ved tidligere kjøringer av avviksoppgjøret en hel del feil som åpenbart ikke kan samsvare med den virkelige verden. Og da må netteiere inn og utbedre disse feilene. Som vi skrev I nyhetssaken I går, så jobber jo vi med analysearbeidet her. Netteiere må hive seg på. Og så vil vi fortløpende ta en vurdering på om vi da bruker den kjøringen gjort I går til å faktisk sende ut meldinger og faktura og kreditnotar 15. oktober. Mer informasjon kommer da på våre hjemmesider. Ja, vi har da, vi jobber med å få ut månedsrapporten for september. Tenker å sende ut den I neste uke. En av de tingene vi måler her, det datakvalitet. Når det gjelder sluttbrukers kontaktinformasjon, så ser vi en bedring. Så vi ser at kraftlønnerne har mange kraftlønner som jobber med dette her, og tallene for september ser da litt bedre ut. Da. Så det en positiv utvikling på det området der. Ellers så har vi oppdaget en feil I vårt supportverktøy, som gjør at når man sender inn en henvendelse til oss, så skjer det en dobbeltregistrering I systemet, og man får tilbake to ulike saksnumre. Så det litt sånn til info. Så vi jobber med å rette dette, og vi skal fortsatt klare å svare riktig på henvendelsene. Planlagt nedtid. Førstkommende søndag så har vi nedtid fra klokken 12 til 24. Da skal vi legge ut en softwarepakke som vi kaller restleveranse del 1. Dette funksjonalitet som vi valgte å ikke ta med når vi gikk på lufta I februar, som da ikke var ferdig på det tidspunktet. Typisk en funksjonalitet som I hovedsak gjør livet litt lettere for oss som opererer I løben, og som ikke har så veldig mye innvirkning på dere som aktører og på selve markedsprosessene og måleverdiprosesseringen. Så vi får nå opp en integrasjon med delportalen. Det har vært helt manuelt siden vi gikk på lufta. Nå får vi mer automatikk I integrasjon mellom Elløb og delportalen for aktørinformasjon. Det vil ikke treffe dere som aktører I noen særlig grad. Det som vil treffe dere litt, det at nye brukere som opprettes I aktørportalen, de vil nå få en e-post med logininformasjon når brukeren registrert. Så det noen endringer I aktørportalen. Som forhåpentligvis da forbedringer. Det lagt til litt forklaringstekster på avviksoppgjørssiden.
litt reorganisering av balanseavregningssiden, som skal gi en bedre forståelse av periode som velges, og også litt reorganisering av bildet i avviksoppgjøret for å forbedre brukervennligheten. Og det som også kommer at netteier kan se om et målpunkt i sitt nettavregningsområde benyttet som tilknytningspunkt for et subnett. Det egentlig en ganske stor pakke med software, ikke så veldig mye som treffer dere, men en viktig pakke for oss som opererer i jobben. Neste møte blir om en uke, i vanlig tid. Yes. Da spørsmål. Hvorfor purrer ikke Elløp på hull i timesverdiene nå når dette skal være rettet? Jeg tolker det som at, det her, at vi ikke purrer hvis det da genereres et hull i tidsserien. Det skal vi jo gjøre. Nei, så vi purrer på hull i timesverdiene. Ja, altså på timesverdier så får de ikke sendt inn noe mer. Hvis det generert at de ikke har sendt inn for et brukstøgn, så vil de ikke kunne sende inn for videre brukstøgn. Men hvis det overgang og start på timeavregnet målepunkt, så vil du ikke purre på de første dagene. Hvis vi purrer kun fra da dere starter å sende inn måleverdier og utover. Ja. Ikke på mellomperioden fra da det aktivt til første innsending. Ja, og så det fra Gideon. Vi opplever at D plus 1 til D plus 4 OK. Når dere kjører D plus 5 det feil. Ja, da har det vel skjedd en endring da, mellom etter D plus 4 og frem til vi kjørte D plus 5-kjøringen. Ja. Det skal være det da. Ja. Da har vi fått ny input som gjør at det eventuelt feiler, så det... Du kan jo også se på versjonene D plus 4 og sammenligne med D plus 5 versjonen i balanseavregningsoversikten, og se hvilke verdier som har endret seg da. Mm. Ja, det et godt tips. Ja, så presiseringen fra Maybrit, dere burde purre på fra anlegget aktivt. Ja, og det jo da ikke slik det nå fungerer. Nei, vi vil bare purre fra første mottatt måleverdi, men vi skal ta tilbakemeldingen videre, og vi klare over det. Jeg ikke helt sikker på hvorfor vi gjør dette på den måten her. Vi kan høre med noen som har litt mer. Ja, nei, vi får ta det som et innspill som vi må vurdere, for det der vel i så fall en endring da, som må implementeres i koden. Veldig fint å få innspill på ting som bør forbedres, det vi glad for. Kan jeg komme, det Ingvar, kan jeg bare komme med en kommentar? Når man aktiverer da, så det jo litt uheldig hvis man avhengig av en purring fra Elløp for å begynne å sende målverdier. Men funksjonaliteten sånn som den nå, så det blir ingen purringer, som sagt. Ja. Men Maybrit, representerer du en kraftleverandør? Du et nettselskap. Men som Ingvar sa, det jo viktig at ikke dere avhengig av en purring fra Elløp for å sende målverdier til Elløp. Det jo ikke sånn, altså purring en støtteprosess da. Aktiveringsmeldingen burde trigge en målverdiinnsending. Så det jo hovedsporet her. Det jo at nettselskapet bør sende timeverdiene uavhengig av en purring. Men vi noterer oss den problemstillingen. Så får vi grave litt mer i det der. Og se om det hvordan det der fungerer i markedet. Ja, så har jeg sendt leverandør og dere. Ja, nei, men det bra. For øvrig er det veldig bra at dere fakturerer på elverdier. Hvis det skulle være tvil om det. Ok, da tror jeg vi takker for dagens møte, så høres vi igjen om en uke. Ha det bra! Ha det!